Ja, altså vi har jo Scandinavian pre-Oscar party. Det är ju smekkfulle lister, det blir enormt mye folk. Vi har norske vafler, champagne, vi har en stor delegasjon her fra alle de skandinaviske nominerte, så det blir veldig, veldig morsomt. Kremen av norske kjendiser I Hollywood samlet seg forrige helg til en storslått feiring av Oscar-nominasjoner, og ikke minst nordmenns fremgang innen film og kultur I utlandet. I'd like to propose a toast for Norwegianness and for Norway. So have a great evening. Nej, altså det veldig mye bøss rundt norske skuespillere og regissører om dagen, så det er jo en bra tid for oss, absolutt. Ja, så Skandinavien har alltid varit framme I kreativa yrken och konstnär och arkitektur och film och musik. Så det är kul. Det är kul att vi håller oss framme. I'm so high.